fra Telons kilder mot Store Slavesjø. Det må være en fin tur, tenkte vi. Jeg fikk med meg en Kai Vollengen, en kompis fra Biri, og så satte vi kursen mot Kanada. Vi brukte noen dager på pakking og klargjøring på The Explorer Hotel i Yellowknife, før Amiker fløg oss ut til startpunktet for turen med det legendariske bushflyet Beaver. Over endeløse viddom av villmark satte vi kursen. Vi krysset over den østre arma av Store Slavesjø. Her kom Hjalmar Dahle og Helge Ingstad i sin tid padlende i kano for å komme inn i villmarka. Ved Telon River sine kilder, Whitefish Lake, ble vi satt ned ved en gammel forlatt fiskelodge. Piloten landet trygt ved en nydelig sandstrand. Sekken var tung, men pågangsmotet upåklagelig. Vi gledde oss til å være på tur. En veke inne på tundraen, og en veke i kano ned Snowdrift River. Men det forståelse flyet, Guy? Ja, det bra det. Jeg er til å sende. Og nå vi på Whitefish Lake, som kildene til Telon River da. Men hvor befant vi oss egentlig henne i verden nå? Vi hadde flytt til Yellowknife, som ligger i nordvest-territoriet i Kanada. Yellowknife finner vi ved Store Slavesjø, innlandshavet som 72 ganger større enn Norges største innsjø, Mjøsa. Fra Yellowknife tok vi bussfly ut til villmarksområdet øst for Store Slavesjø. Herfra skulle vi ta oss vestover mot Slavesjøen igjen, til fots over tundraen og i kano ned Snowdrift River. Men nok om geografi og kart, nå var det tid for fiskekonkurranse. Kan jeg heller på å montere stangen til meg? Det er noen som har fått fisk, da vet du. Det er noen som prioriterer fellesskapet, sier jeg bare. Det er noen som gjør det vakt og skal lage mat. Det er noen som leder 1-0. Ja, nå ble den faktisk sur og gikk. Men jeg synes det er så fint med dette. Det er 9 hekto, det. Hva synes jeg? Whitefish Lake. Skuffa ikke. Ruske vær. Ja, det er det. Det er litt godt også. Ja. Er vi klar for avgang vi nå snart? Det er bra. Straks ved Sandy Lake, eller vi har igjen 2 timers marsj, cirka, mot Sandy Lake. Ja. Og der. Og i går så var det såpass hustrig at vi... Ja, det ble jo såpass sent da. Sent ble det, og kaldt og mye regn og vind. Ja. Og da er det mest riktig å komme seg dit. Da har vi akkurat passert vannskillet i Nord-Amerika. Ja. Rett her over nå så rann det østover, og her nede da rinner det vestover. Og det er litt staskai. Det er fascinerende altså. Det er så ut som det rant helt gærne vegen rett borti her. Ja, det gjør det. Bra. Bra. Og da ser vi Sandy Lake der fremme. Så ser vi nå hvorfor det heter Sandy Lake. Sanddynen ligger langsomt med hele vannet. I hvert fall her på østenden. Elva oppover og i retning Whitefish Lake der, som vi kommer fra. Slå leir, tarp, bål. Åh, herlig. Herlig, herlig. Kvilledag, fiskedag. Fått en lake trout på 750 gram. Ført en morenerygg utover her nå. Helt i østen inn på Sandy Lake, som vi ser her. Nydelig, nydelig, nydelig natur. Campen vår der borte. Whitefish Lake, hvor vi kommer fra, retning over der.
Kai står her nede nå, i bukta der og fisker. Og så fortsatt Sandy Lake vestover retning her i halvannen mil. Og vi skal følge ei til siden på vattnet i morgen da. Før vi se hvordan siden det blir. Liten kilo. Det er ikke helt flatt ute på tundraen. Glatt. Ja, bra. Jeg går litt til å sjekke der da. I dag. Ja. Fra Østenden på Sandy Lake. Over der. Og så skal vi pekke oss ut den Oddvin der da. Som campplass i kveld. Og nå er det ned dit. Opp med teltet. På med lette campsko. Åh, skal bli så deilig da. Ja. Og så er det chilling curry og chili con carne turmat. Yep. Som er planen. Da er det bare å ta siste. Siste 100 meter ned her. Morgen. Nei, god morgen. God morgen. Ja. Jeg vet at... Litt sånn myggopptelling. Vi sluttet å telle på 80 myggstek på meg i hvert fall. Ja. Og så er du noe skikkelig sugga. Ja, jeg har noen som er litt size på her, ja. God start på morgenen. Absolutt. Ja da. Vi er klare for en ny dag. Ja da. Vi får finne frem bøggskjørten nå i dag på pause, og så begrenser vi det forhåpentligvis. Satser på det altså. Ja. Det er bra det her. Litt kompido i tilleggen også. Blir fint.
Da skimtet vi Snowdrift River nedi der. Det er helt supert å nå den. Det skal bli deilig. Da har vi gått langs hele Sandy Lake. Det som nå at vi fikk jo forsinket bussfly ut. Som gjør at vi rett og slett begynner for dårlig tid og må prioritere. Og da er vi landet på at vi rett og slett må droppe dalgropa noen ganger her. Og så får vi prioritere Snowdrift River og Ingstad Creek. Og utforsker vi litt. Ja da, vi lever godt med området der. Det lever vi godt med. Og hvis ikke så hadde vi gått å sette helene på hverandre resten av turen. Ja. Nei, vi må nyte litt naturen innimellom her. Det må vi. Så nå gleder vi oss til å starte ferden ned langs Snowdrift River til Siltasa Lake. Perfekt. Håper at kanonen er like hel. Det får vi håpe. At bjørnen ikke vore der og etter. Så måtte vi droppe dalgropa. Plassen kjent fra boka Pelsjegerliv. Dette var plassen han Ingstad overvintret på inne på tundraen når han levde som pelsjeger på slutten av 20-årene. I 2018 var jeg i midlertid så heldig å få vare på tur i så trakt inn her også. Det var senere på året, og tundraen var ikledd nydelig høstfarge. Vi fant mange spor etter Ingstad i dalgropa den gangen, blant annet teltplassen og kanonen hans. Og selv om vi ikke fikk tid til å gå innom dalgropa den gangen her, stort trivdes vi med å være på tur og utforske nye områder i Helge Ingstad sitt gamle rike. Det går ikke lange tida før den er forlatt tundraen og kommer ned i skoglandskapet langs elva, før det begynner liksom å bli noen brøsthøyt vierkratt da. Og det er jo, man er en del av gamet. Vi fikk brøyt oss vei. Bakka er mye også. Hei Bjørn! Kom oss gjennom Vierkrattet. Og vært det samme venn som Brunnbjørn. Ja, brettet vei til oss litt før da. Myk og god. Ja. Hei Bjørn! Jeg bare står og roper litt sånn. Ikke kommer en gang til her. Nå skal vi gjøre et forsøk på å krysse Snowdrift River. Det er litt utfordrende egentlig, men vi skal nok få det til. Krysset Snowdrift River. Jeg fant en plass her. Mykje stener, men sånn lårdjupt. Den kom med greit over. Og nå en kai på vei. Skal vi se hvordan det går med han. Siste partiet igjen. Bra jobba. Kommer så over på noen steinrakker der. Og videre inn i land her. Så er vi over begge to. Siste meter. Det er vanvittig slepe steiner der i. Der er det ved botten. Da! Sånn! Snowdrift River, ferdig krysset. Jep. Bra. Andre 10-timers dagen på rad. Ja. Kjenner du den? Man er litt nøfter. Yes. Og det som var litt artig da, var at helt fra starten så er det første tegnet på menneskelig aktivitet på femte dagen, det er der et vilt kamera som står og fanger opp eventuelle dyr som kommer da. Det måtte gå 5 dager da før vi fanger noen kollek. Ja. Nå har de oss på film da. Ja, det er det. Tok fram det norske flagget og viftet litt. Ja da. Det er bra. Nå
sitter vi i, mellom Nordre og Søndre Arm på Snodrett River. Helge Ingstad sine jaktområde på slutten av 20-tallet. Og han sa at Ulvehyla, der blir du vant til etter hvert. Du søv like godt. Det gjør ikke vi i kveld. For at det er... nå satt vi og hyrte på ulven litt rann. Tenkte vi skulle prøve. Og kanskje det? Svar rett her borte. Det er så artig. Det er så bra. Og så skal vi prøve å få det på film, men vi er ikke sikker på om vi klarer det. Men det er... Dette er Vildmarks opplevelse. Det er Kanada og Helge Ingstad sin område på sitt beste. Lørdagskveld i går, og da ble det litt senere enn vanlig. Kostet oss med godteri og te og... Ja, trivelig. Ja, litt oppgitt igjen hadde vi til meg. Ja, visst. Det var koselig. Det er senere og går i dag. Det er det verdt. Det er helt greit. Det var det absolutt verdt. I går var det ja, spesielt fint, vil jeg si, altså. Ja, det var skikkelig koselig. Nei, vi får jo oss litt frokost og pakke videre. Nå begynner det å lukte vildmark her. I går så satt vi og hyrte med ulven, fikk svar da vi ropte på ulven. I dag, moskus på Åsryggen, og flott på 7 stykker der. Så nå lukta det skikkelig vildmark her. Og det er så bra. Ja, det er urskog. Ja. Det er fascinerende og fint, men det er ikke så... Ikke den beste veien å gå akkurat, men vi kommer oss nå fram. Kryssing til elva, nå vi rett 3 kilometer igjen før kersje og kano og mat. Den siste elvekryssingen. Det gikk fint, lårhøyt, litt strøm, men fin kryssing. Gikk vi altså akkurat på en stor elgokse nede her. Vi gikk og ropte litt på bjenn da. Og så, når vi kom i glanninga på den, så hørte vi bare det bra. Så stod vi bak henne inn til en forsvarslinje nå. Det var en svær elg altså. Så det er moskus, ulvehyl og elg på 100 døgn her. Man kan bare bjenn da. Ja. Fikk hus i fingrene. Her, når jeg kom ned på stranden her, så er det ulvespor. Det var bra størrelse på den her. Det er lenge vi fisket med hallingvobler før det ble bedre. Er det bra? Ja, kjempebra. Kjempebra! Sånn, det er viktig å kose seg på tur her. Og da har vi jo selvsagt kjøpt meg litt smågodt.
hjemmefra fra Norge. Og det er, i kveld er det 3 biter hver gang. 3? 3 biter. Fy flate. Så det er ikke den store mengden, men det er, ta dere kos. Det er litt sånn, litt ekstra på tur. Tusen takk. Øverst i Snowdrift River. Hviledag her. Og nå har vi nettopp etter kveldsmat. Og hadde vi greid å formidle stemningen nå, og hvordan det er å være her nå, så skulle vi ha gjort det. Men det er, nå er det bare helt vanvittig fint å være på tur. Dette er villmarkslivet og turlivet, liksom det skal være.